Hjertelig velkommen til Rosenborg-kanalen nok en gang. Jeg sitter inne på lagret, arkivet, og her ligger det nok så mye stoff. Tre års materiale ser de rundt meg her nå. Jeg har laget en kavalkade over 1993-sesongen, og jeg håper det kan være litt for en hver smak. Litt hulter til bulter blir det jo når man skal prøve å få inn 22 kamper på 2x45 minutter. Sendinga er jo litt spesiell, vil jeg si. Nils har jo gjort mye rart i fjor. Vi har hatt spillerne som har vært veldig reale til å stille opp. Og vi har hatt trønderske artister som har stilt opp, og ikke minst publikum. Vi går jo mot en veldig spesiell sesong, kanskje den viktigste sesongen i norsk fotballs historie. Nemlig VM da, men Rosenborg er også veldig spesiell i år. Og sesongen blir oppdelt. Det er jo bare en måned her nå på Lerkendal først. Og så er det en lang pause til august. 4 hjemmekamper, og så blir det en lang pause. På grunn av VM og på grunn av ombygging på Lerkendal. Men jeg håper at dere får gjensyn med en del ting som dere har savnet. Eller kanskje som dere har ønsket å ha sett. Så da ønsker jeg bare god fornøyelse. Ro, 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 ro. Du må ha kompet du så her. Det skal synges ordentlig her da. Kom igjen, ta i litt fikkelig her. Ro, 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 Rosenborg. Trondheim sterke fotballborg. Det er gutta som er god å spille. Derfor tar de sire gullet vel. Heia, ro, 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 Rosenborg. Bare glede. Klar, ferdig, gå! Ja! Nei, han er ikke her, han er ikke der. Han står her, han står her. Du skjønner, jeg leter etter kveta mi. Du skjønner, kveta mi stakk av. Hun sprang bortover her, så for hun inn i brandgarderoben først og snakket med de andre kvetene. Ja. Du, her, kan jeg få lov å presentere Egen? God dag. Jeg kjenner deg fra TV, da, vet du. Nils Arne Eggum, er du slekt med han? Jan Eggum i Bergen, du? Ja, det er faktisk det meste av samme navnet, da er man i slekt, vet du. Ja, jeg regner med at det var et eller annet sånt der, ja. Jeg bruker å si at kromosomenes veier er uransakelige. Du, det er ikke bare kromosomene som er uransakelige, for at jeg har lest litt om boksing av Muhammad Ali og sånne ting. De får veldig mye sånn slag mot trynet og sånne ting, ikke sant? Ja. Men dere som driver å hedde ballen, dere får også veldig mye slag i panna og sånn. Og vet du at de har regnet ut nå at hver gang en fotballspiller hedder ballen, så går det 346.000 hjerneceller tapt. Såpass, ja. Ja, det, da tror jeg med et veldig dårlig direkten, altså. Nei, men tenk deg det, du. Du har jo utdanning du, som lektor og alt mulig. Og se hva du ble av deg, ender du opp som underholdningsartist. Det er jo å snakke om å gå fra gård og grunn. Ja, riktig. Degraderinga. Ja, må si det. Nei, men jeg skal si deg det, Torske, at fotball er å bli et intelligensspill. Altså, og da vil jeg si at hvis det er riktig det regnestykket du refererer her, så måtte de ha hatt usett vanlig mange hjerneceller til å begynne med. Altså, hvis de mister så mange forretning, for det viser at fotballspillere, de blir mer og mer intelligent etter hvert som året går. Kanskje det skyldes det at når de bommer på ballen og treffer høvet til hverandre, så utveksler de kanskje litt hjerneceller. Ja, kanskje derfor kan fotballspillere blir så like at de snakker om de samme tingene alle sammen. Ja, helt korrekt. Det er det som kalles samhandling, vet du. Samhandling. Ja, det, ja. Altså, der er du inne på nå, altså. Ja. Du, vi er blitt utfordret, vi to annet, og vi skal utføre en del saker og ting her. Ja, uta. Du skjønner, nå har Rosenborg funnet ut i at de skal matche deg også mot en del andre prominente idrettsutøvere. Og vi skal da konkurrere i enkelte emner her, og første konkurransen vår, hvis du ser ned på det brettet som står der, det der er et balansebrett. De tror ikke å sette oss opp i høyden, for du er så høyt opp etter kampene likevel, og det skal holde bra. Det varierer jo litt da. Så skal vi gå ut i balanse. Aha. Og det er pedagogisk, jeg skjønner, for ja, da lærer du deg å holde balansen ellers mentalt sett også. Nemlig. Og det er nemlig noe som de har funnet ut at du trenger. Åh? Ja. Jeg som er så rolig av balanse. Da skal, jeg vise deg her først. Ja, gjør det. Og så kommer du etterpå, så gjør du likadant. Så her, da står jeg den veien her sånn. Og så skal jeg gå ut i balanse og løfte opp, for jeg bare finner hva fot jeg skal. Jeg tror jeg tar den foten her sånn. Uten tilløp, selvsagt. Ja, og så opp med bakfoten, og frem med, få vekk den mikrofonen der da, vet du, går det ikke an sånn.
sånn, og så skal du gå ut i balanse sånn. Jaha. Det der veldig bra, så kan jeg stå i timesvis her nå. Ja, riktig. Ja. Ja. Og så det din tur altså. Ja, og jeg kan påta meg dømmingen her. Jeg vil si til en skala på 10 så var det en syver. Syver på torske. Der kan du ta på flyveren, der her. Det C-moment i turen. C-moment i turen, ja. Ja, hvis du klarer det bra. Der. Se på den elegansen der. Åh! Her kommer det en sånn halvsjanse fra Brann, fordi at igjen så gled inn Runa skulle dra seg forbi. Der er vi veldig aggressive og fine, men det skjer at... ja, hvis du går for at vi får din retur, så... Ja, det kan vi forklare den. Ja. Du ser at vi har full kontroll på den taklingen, så går den ut, og så spilles den strakt inn i rommet. Og da igjen... en Bjørn Tore litt for skjeen i sikringsbevegelsen der den går, for det nemlig en Henriksen som i takling, og da må sidebacken falle av og stenge igjen det rommet de skal bruke der. Både dypere og nærmere mål? Ja, nei, dypere, det er ikke mye til å være nærmere mål, bare dypere. Ja. Der kjører han litt på plass. Ja. Ja. Det er riktig, da får han blokket. Det er ikke innleggene du vil ha litt justert, altså. Jo, men altså, du vet at innlegget svinger seg under ditt, så lett å se det. Du må, altså, det er dem som inn fra mål som må dekke opp, ta større flater av feltet foran, slik at du har mulighet for å avslutte. Men her får du Branns andre gol, og det ser du at det er offside. Altså, det er igjen Trond Henriksen som takler i en, det kan si at det er klønet, men der ser du at det står jo to stykker innpå streken, mens Rosenborg-spilleren klart er utenfor 6-meter-streken. Så det vises veldig godt på bildet. Og vi er jo stusset veldig på dere der. Men ok, altså, det er sånne marginer, så brandspilleren skal ha skikkelig ros for en flott avslutning. Han legger den i langhjørnet på Nola, og det er godt gjort. Og da er vi på slutten av første omgang, 2-0 til Brann da. Det slutter akkurat der, Erling. Ja, ja. Det gjør det. Ja. Da misynte ikke jeg deg jobben, altså. Fordi at forventningene til både spillere og publikum... ja, det er jo å rette opp 2-0. Jeg vet ikke om du hadde forhåpninger om at det skulle bli... Ja, selvfølgelig. Vi tror at vi kan minne helt at fløyta går vi. Ja. Altså, for full tid. Ja. Så det... Nei, altså, det vi gjorde, da. Det var lurt litt, jeg er ikke så sikker på, innenfor jeg har ikke fått analysert det godt nok, men... vi lå jo 2-0 på hjemmebane, ja. Mot et lag vi normalt bør klare å sette enormt trøkk på, når vi er nødd. Sånn. Og der har det gått bare et minutt, tror jeg. Det har det faktisk. Ja. Også... Og det... Ja, det var et merkelig... Det er det verste som kan skje også, da. Det verste, men altså, det er helt ubegripelig hvordan man klarer å score der. Altså, vi er jo fulltallig bak der, keeperen står i mål, og så lobber den inn med høy fra ja, mest. Da ut på 16 meter, altså på en 11 meter på nesten død vinkel, det er veldig rart. Men Jørland klarer også, det er også en halsbrekkende starting av en Ståle. Han gikk alt for tidlig, skulle ha ventet på å ha rommet foran seg. Vi må bare gi dem full honnør for at de gjorde en glimrende fotballkamp. Det er klart de gjør det. Altså, alle lag som klarer å slå Rosenborg 4-0 på Lerkendal, de har spilt godt. Ja. Byen er Bergen og laget Brann. Tenkte jeg vi skulle synge den da, vet du, sammen da, til Brann da, men... Her må vi være da. Byen er Bergen og laget Brann. Syng alle sammen, ja, syng alle mann. Heia Brann, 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 Brann. Heia Brann. Hjertelig takk for i dag. Ja, hei Rune. Hvordan er det med humøret i dag? Nei, det er ikke akkurat helt på topp. Det er ikke det. Det er ikke det. Det er litt tomt. Men du, er ikke det en sånn god eller ond sirkel? Uten godt humør så kan vi ikke spille god fotball, eller? Ikke sånn, da? Nei, men det tar et par dager som regel. Så kommer det fort over det. Ja. Vi må bare prøve å legge det bak oss og stå på videre. Ja.
Hva det egentlig som har skjedd, eller er det ikke noe spesielt som har skjedd? Nei, jeg vet ikke helt hva som har skjedd. Vi henger liksom ikke helt sammen som lag, synes jeg. Og mot Kongsvinger nå så er vi for dårlige foran begge mål. La oss først presentere søskenbarnet. Er du tvillingbroren til Nils Arne? Vi er veldig like, ja. De er det? Ja, lyse og illsint og hyggelige, snille. Og så har vi sånne fine briller begge to. Ja, jeg synes det er en viss likhet, jeg. Ja, det er vittelig Svein Wikstrøm, jubilant som skuespiller på Trøndelag Teater vi har her nå. Ja, jeg har vært her i 25 år, ja. Så jeg har fulgt Rosenborg i 25 år. Ja. Første kampen så jeg høsten 68. Ja. Da var du med også, tror jeg. Ja da. Men så har vi da importert fra, må si tusen takk for brev her først, Marit Landsem. Ja, vær så god, ja, du har fått det, ja. Ja, Rindalen svar på Madonna. Ja. Ikke Maradona, det. Det ligger på et annet nivå. Du, vi fikk et brev. Jeg er 16 år gammel og vil gjerne komme. Er det sant? Du må da være eldre. Nei, alle det sant. Jeg er 6 år og er så ivrig med Rosenborg. Ja, det er du. Ja. Og nå skal du hjelpe oss å synge en sang her. Ja, det skal jeg. Skal vi sette oss? Må vi det? Ja, så må det. Ja, vel. Vi må sitte oss litt, ja. Kan vi se? Nei, det er veldig vanskelig for oss som har tilknytning til Østfold å synge på trøndersk. Men ja, men de får hjelp av Rune her nå, så da er det ikke noe problem. Og så tar vi skikkelig i gutta. La-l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 a. Jeg er supporter, kom og sleng deg med meg. Om du er like full av fotball, du som meg. Jeg er supporter, kom og sleng deg med meg. Om du er tullet etter Rosenborg som meg. Skritt i dag, så. Ja, det skjønner jeg godt. Det er ikke så greit om dagen. Været er noe fint. Ja, men altså, hvis du tenker på at vi har tapt 0-7 i løpet av to kamper, så... Vet du, det var det jeg tenkte på. Det var akkurat det. Så takler vi det, ja. Vi forventer virkelig en seier, vi. Ja, og det er jo klart at... men for oss så er utgangspunktet sånn at her må vi være kjempefornøyd med... en, skal vi kalle det en sånn sliteseier, altså. Mm. Vi har ikke noe sånn, selvfølgelig kan vi ha en drøm, men en visjon, det er jo det en visjon er, en drøm, altså. Ja. Om å vinne mye, men altså, vi vil være kjempefornøyende hvis vi kan gå av Lerkendal om søndagen med 3 poeng. Det er det viktigste nå, mm. å få igjen trua på at vi kan vinne, altså. Ja. Du, har du lyst til å hilse på tvillingbroren din? Ja, kanskje det, ja. Han står borte i leia der, hvis vi får kamera, der kommer det en underlig skruer, sånn joggende mot oss her. Dra en liten parallell, han har utfordret deg. Han virket veldig sprek. Veldig god fysisk form. Du, ja, gå inn i høyre rollen. Ja, du, Svein, vi har pratet litt om fotball, og det er jo underholdning på sitt beste i Trondheim. Men du har jo holdt på så lenge på Trøndelag Teater nå at du omtrent får gullklokka, du også. Ja, 25 år siden jeg har fått gullklokka jeg nå. Ja. Lite grann bryter deg nå. Skal jeg ta med disse der, kanskje? Ja, gjerne gjør det. Da er vi mer like. Du, verden! Det er knoll og tått, altså. Har du fortalt det bildet som stod i avisa? Ja, vi har vist det på skjermen nå. Ja, for jeg trodde folk at det var meg. Nei, at det var han, men ja. Men du utfordrer han, Nils, i 2 øvelser. Du regner med å vinne den ene, hørte jeg. Nei, jeg tror ikke jeg vinner noen av dem. Sånn som han dulter rundt på dette her kanalen her, så må jeg i hvert fall ta den i løp, i hvert fall. Da prøver vi det først. En 20 meter sprint, og vær så god, knoll og tått. Startblokkene er klar. Ja, det er på tide, sa jeg, at vi kommer ut av startgruppa. Innta plassene! Og ikke noe tjuvstart nå! Ferdig! Gå! Åh, du verden! Nils, du har ikke enda vunnet en eneste øvelse vi har hatt her. Nei. Men nå har du sjansen. Det tar jeg med veldig godt humør, da. Der er vi. På lufta er vi faktisk. Og det er ikke verst på en sådan dag. Det var ikke verst. Nei.
koselig å ha dere her. Veldig koselig når det går så bra, men det kan jo være noen som har kommet hjem fra en hyttetur som ikke vet resultatet. Så vi trenger jo ikke å si det. Men det veldig mange som spent på resultatet i dag, herre Nils Arne Eggen. Ja, og det var faktisk vi jo. Veldig spent. Og må si det at selv om vi kanskje gir uttrykk for noe annet sånn på overflata, så tror jeg det var... jeg tror vi nært inn i prestasjonsgruppa var veldig redde for å tape den kampen her, altså. Kom og sleng deg med meg, om du er full av dette Rosenborg som meg. Kan vi få noen eksempler på dere suverene tingene som dere har øvd inn? Så tar vi noen nå, så tar vi noen i pausen, får vi høre. Kom og syng en sang, leker vi dagen og vi er godt i gang. Fortrogløy, fortrogløy. Men tilbake til de fraglene, hører dem og blir inspirert av dem? De er ikke så mange. Jeg vet ikke hvor mange det er, men jeg synes det er utrolig inspirerende å spille for en sånn gjeng, ja. Det synes jeg. Og så får de navnet deres opprop, og de laver eget og fantastiske. De er veldig flinke. Ja, det er klart det er gull verdt for oss, særlig hvor vi kommer på banen og skal begynne å varme opp, ikke sant? Så får vi det lille løftet vi kanskje må ha for å være på hugget, altså. Det skal ikke mer til. Frisberg, en mislikhet her, jeg noterte meg her, en mulighet til å bytte corner her, da tror jeg. Ja, altså det er mislykket litt, for det blir for lavt. Ja. Så skal komme høyere her, og skal vel sette på litt mer skru også. Der har vi en corner, og så er det langt innan en corner her, altså. Og det der har vi jobbet veldig med, og vi skal bli giftig på dødball i år. Og Toto er en meget, meget god sørrefall, slår så strakt på ball. Men Gjøran gjør en kjempejobb, han er så vidt borti. Og så endrer banen retning som faktisk har blitt scoring der, ser du. Så stilte han bekken av det hele da. Men der var altså når hun er på plass, og så pang. Ny corner, Rosenborg. Det er godt gjort av hvem kaller jeg. Ja, det er nære. Bra stoppa ut. Ja, altså, det er viljen til å gå mot ball, ikke sant? Fordi at det gis muligheter. Sperre av litt, være litt ufin. Og så han Trond Henrik gjør en kjempejobb der, han altså. Så han sperrer da, sånn litt for mulighet. Og det er for ikke lov, fordi han har jo ball foran seg, så det... Ja, det er ikke hånden, altså. Han har jo ball foran seg, så det er ikke noe problem. Veldig aggressivt. Ja. Der får du et flott utkast fra Nordland. Ja. Leo går i venstre posisjon, og det er en veldig god til. Og det... Der var jeg ganske sikker på scoringen, og så er det for vennene opp. Ja. Jeg sto rett baken, så jeg så luka. Rett veldig, det startet altså fra Nordland. De er ikke borte i banen. Nei. For at den går fra Nordland til at det blir scoring. Så det er minst, og det er veldig fine bevegelser av de andre, og så det er bra. Ja, andre omgang kanskje. Passer det, Martin? Flott. Og de trengte lik, tror jeg. Ja, det. Nei, nå må vi skåre i gang. Utfallet er annerledes. Ja, og vi har dobbelt dekning bak, vet du. Dobbelt dekning bak, det betyr altså at det var enda flere russmålspillere som skulle kalle det. Kalle det, som forklare det. Som... Der har vi kalle det. Programmert skåring. Mye er noen is. Det er 4-0, faktisk. Ja, det er det. Men det var også en sånn avgjørelse som er helt ubegriplig, at man har dømt offside. Lenge etter det. Men den der vil jeg gjerne se en gang. Altså. Ja, du får den. Det er så merkelig. Det eneste det skjer at her står vi igjen fort. Bergersen og Mr. Martinsen. Der er vi litt sånn... Oi, uheldig. Vi kaller det som kunne ha klarert den der. Nei, da, det var Mr. Riset. Det var det. Det er litt uheldig å sklir akkurat han skal på. Dette rett ned på hundet. Men jeg synes jo det... Ola ville vel ha tatt den der, hvis den ikke har... Eller har den ikke. Og sett seg på bakken? Ja. Ja. Stusse foran, altså. Ja. Den var mye folk der. Ja, begge lag. Da er det plutselig 4-2 da, og jeg synes ikke det var noe koselig med det målet, nærmest. Det får vi betrakte som en ren trøkkfeil. Tabellen
Ikke så interessant, sier vi, Nils, men vi vil i hvert fall ha frem at vi har en kamp mindre i Rosenborg. Det interessant. For da en annerledes å tolke den statistikken der. Og det jo neste hjemmekamp, så den må vi jo minne om. Lillestrøm, Lillestrøm, 97! Det skulle ikke tro. Nei, du. Det... Jeg lurer litt nå, kanskje. Jeg må trekke fra litt rann her. Det matchvekt, Svein Hågenrud. Ja, litt, er veldig fin matchvekt, ja. Du veldig fin, ja. Ja, veldig bra. Ja. Trener en del, du? Lite grann, ja. Lite grann, ja. Men du bor ikke i Trondheim lenger, du har kommet til Trondheim av en grunn, du nå. Ja, da, det for å se kampen. For å være med på Rosenborg-kanalen. Ja, det er topp, stemmer det. Ja, ja. Flyborn, vi setter oss, vi setter oss, Svein. Ja, lenge siden er det du, det er noe plastikk på en bane, lenge siden du har gjort dine store kamper ut på Herna, Svein. Ja, det vel en ja, borti 25 år. Du matematiker, ikke? Ja, meg. Gått på høyskolen, da. Ja, ja, den sier det. Men din tilnærming til såkalte Rosenborg-saken, nå bor du jo på Lillestrøm og har sett det hele utenfra, du har vært både innenfor og utenfor, og i forbund. Hva er det egentlig det dreier seg om? Hvor alvorlig er Rosenborg-saken, eller kan du forklare det her som har skjedd? Det spørs jo litt hvordan man vinkler. Hvis du, det er klart at det er alvorlig på den måten at liksom idrettens anseelse og sånn. På en annen side, den som kjenner idretten og fotballen sånn litt fra innsiden, vet, og jeg har snakket med veldig mange klubbledere og kjenner jo også dette fra innsiden selv. Det er klart, det der kunne skjedd alle, for det er bare tull å tro at man liksom vedtar noe, og så går man derifra, så dagen etter så er orden på alle forhold. Det har vært en lang overgang i norsk fotball frem til ordnet forhold i dag. Og at det er da en del ting underveis. Man kan vel også trekke inn sånn at hvis du går i løpet av et regnskapsår inn i en hvilken som helst middelstor bedrift og begynner å leite etter bilag og så videre, så er det omtrent ingen som har alt i orden i forhold til skatt og lignende ting. Så det er mye som kan sies på det. Siden jeg har anledning til å nevne det også, så har jeg lyst til å si det at det er ufortjent foreldres vedkommende som har gjort en kjempejobb for norsk fotball, både i forbundsplan og på klubbplan, som absolutt bør ha tildels en del av æren for der norsk fotball står i dag. Så føles det beklemmende. Jeg står nå her, Stig Inge, og prater litt om at ja, gratulerer så mye, og velkommen hjem. Går det an å si det? Ja, det går an å si det. Det går an å si det. Ja, jeg føler meg hjemme her. Du gjør det? Ja. Er du litt skuffet eller overrasket over Rosenborgs nivå så langt i sesongen? Jeg må si det. Jeg har ikke sett en særlig kamp da, i serien. Men det er klart at det skjer ofte at hvis et lag er såpass overlegen som vi var i fjor, så er det en skalp for de andre å prøve å slå Rosenborg. Jeg sier oss, slå oss. Ja, det er riktig. Så det er ofte sånn. Får en tøff åpning. Men jeg tror at det lagmaskineri som Rosenborg har inne, det vil fungere etter hvert. Og da jeg hadde tro på triumfer i året. Lillestrøm, it's too late to try. Nå tror du bra nå. Når du våkner opp i morgen, er du nummer to. Det er Rosenborg som er Norges mestra nå. Ja, kjempe. Og så er det en ting du ikke behersker i livet du også. Det er mange ting. Ja, det er mange ting. Ja. Blant annet aerobik. Skal vi se på de opptredene som du hadde før forrige kamp? Da har jeg ikke hørt musikken der. Ja, det var det. Og så kan du, mens vi spiller den, gå bort til din baggen der, og så kan du se om du finner, jeg har med en liten god sak til deg da. Fint, ja. Da tror jeg vi går på første omgang. Bare si det at det var 13-14.000 tilskuere. Så vi fikk litt revansj på det også. Det ble jo fint vær, 16. mai-kampen som ble utsatt. Og da skal vi faktisk se hva som skjedde på banen i dag. Det er glimrende, Leo. Så går det litt
lite grann sent, den kaller der. Ja. Mister litt fart her, Beto. Der skal Beto, der skal han spille Olli strakt igjennom. Enkelt og greit, og ikke for det. Da har vi fått enda mer trøkk foran mål. Kommer for tidlig en Beto der, det, sånn at den var nesten skjult i passingsskyggen, sånn at det var det som gjorde at den kaller var litt fint? Det er mulig, men altså, han fikk jo ballen og fikk jo rettferd seg, så det var ikke noe problem med det. Enda mer flott på herre siden. Ja, det er farlig der, så... Og det er millimeter om å gjøre, men Toto er vel også litt flat i forhold til Mjøran der, men det er ikke så lett. Bra kontroll og tendingsvis der. Ja, det har gått. Skulle si, det gikk veldig lang periode mellom å wobble båren hver gang. Du vet jo, det noterte meg en plass her, men hvor jeg har det en? Endelig var borte i ball, skal jeg være. Og der har du en sånn klassisk offside-situasjon. Det er mulig at en Olli er offside, men ikke en Toto som får ballen. Nei. Og regelen lyder sånn at du er kun offside bare hvis du enten mottar eller kunne ha mottatt den. Akkurat. Og det er en sånn totalblunder, altså. Ja. Og det begynte vi å lure på om det faktisk ikke var tilfellet lenger, den regelen min. Ja, det er det. Åh, litt duellet var fått litt større kraft i den. Over på en Toto der på hel volley, så hadde det blitt cupfinalen om igjen. Så han, Gjøran kan ikke komme enda nærmere der, altså? Nei, han rekker ikke, ja. 29. minutt, står det. Da har vi spilt halve omgangen, og vær så det. Det er 0-0 da, for dere som ikke var der, og ikke har sett alt her nå. Litt tamt nå, skrev jeg her, etter at Rosenborg da har vært alene om å ha sjanser i hele tatt. Ja da, men ja, vi skaper jo sånn... Cirka 70% muligheter hele veien her, men vi klarer liksom ikke å få det avgjørende trekket inn i målgården, og det har vært et problem i hele året. Kom og sleng deg med meg, om du er tull av deg til Rosenborg som meg. Ja, her er vi da, og det er pause, Tom. Hva skal vi si om dere Lillestrøm-laget her? De har jo tatt den eneste sjanse på 45 minutter. Nei, jeg påstår det er en mer skuffende kamp, kanskje sett fra begge sider da. Det har vært veldig mye fomling og dårlig spill på midtbanen. Dårlige passninger, og det ser ut som banen ikke er så veldig bra, da. Jeg vet ikke om det er noe skyld på det, men det er et skuffende greier. Det er jo også, ja, blir det offside. Det er helt utrolig, han er jo faktisk, han starter jo etter at ballen sånn. Der, så ser du strømpene hans, så springer han fra han der igjen. Ja. Og så blir han skjert av, men da hadde jo allerede blåst. Ja, det var ikke så artig til noe. De har hatt en halv sjanse, eller skal vi si en hel. Og så får de et mål, og så har vi mange halve og ikke får noe. Før nå? Ja. Det var dødballen, Nils. Det var dødballen. Ja. Det var jo corner, så det er jo... Hva protesterte de mot? Nei, det lurer jeg på. Jeg tror det var sant. Ja, men altså, det er jo like mange lillestrømpadder der som råd på ja. Der. Altså, det er jo... Ikke noe utsett på. Og da blåser herr Halle av kampen. Ja. Og jeg må si at jeg synes det er urettferdig. Etter spill og sjanser, som det bruker å het. Men det er litt vanskelig å snakke om rettferdighet og urettferdighet i fotball, for det er så mange fasetter med det. Men det som er å si om kampen er jo at guttene skal ha skikkelig ros for at de klarte å gjøre en skikkelig avslutning på kampen. Altså, det liksom, det ble en stigning, ikke sant? Og jeg er helt enig med deg når du sier at i perioder så er det for tamt. Og vi liksom er veldig preget av at vi får til akkurat det lekkerbisken i tredje. Det spillet som vi ønsker. Men det er umulig på det underlaget som er på Lerkendal nå. Men vi håper nå da at det gjøres skikkelig jobb, og at den kan bedre seg frem til HamKam-kampen. Har du vært med og spilt for første gang på... Nei. Jeg har gått over banen. Driver du ikke å trimme og trene noe mye, Nils? Nei. Jeg kan ikke gjøre det, fordi at jeg har noe kne som ikke er alle som de skal være. Ja. Så at det varierer jo litt, men jeg går nå en god del, men
Sånn som i dag så har jeg vært i treningsdags her klokka 7:30 i morges. Ja, det vet jeg. Og da blir du litt, litt lei det. Mm. Ja. Har du snakket med Rune? Ikke etter operasjonen. Nei, ikke etter operasjonen. Skal ikke ha noe lignende? Nei. Ikke, ja, nei, det tror jeg er vel ikke særlig VM-aktuell. Gratulerer med uavgjort, forresten, Nils. Du tenker på Lillestrøm da? Jeg tenker faktisk på Lillestrøm-kampen. Ja. Vi ser litt på målene der nå, for vi diskuterte jo den etter kampen. Ja. Passe fornøyd, vet jeg. At du var. Jo, men vi var, som vi sa der, så var vi bra fornøyd med avslutningen på kampen. Altså, vi lå jo under, så vi må være glad vi fikk halvt til den ene poengen. Og vi, når vi måtte gjøre det såpass langt ut i kampen, ja. Avslutningen var bra. Men fremdeles så er det mye som ikke stemmer da, i selve, skal vi si, kjemien i laget da, samhandlingsmønstre det, og det har vel det mye som er årsak til det, men mest er at det er litt vanskelig å spille på den måten vi ønsker når banen er såpass humpet som den er for tiden, men jeg tror nå at den om søndagen nå blir likere enn hva mot Lillestrøm i hvert fall. Ja. Det mest interessant er det steppene først, ja, hvis du dem, så dem. Kan du... Det er jo som, det er jo som. Så gjør jeg klar her, jeg. Lurer på han. Ja, det, nei, jeg klarer ikke å klippe bare positivt, han, Nils. Nei da. Selv om du gjerne vil, ja, nei, nei, så må jeg ta med noe. Nei, klart, altså, det var ikke det jeg tenkte på, men det er ikke sikkert det er så interessant å se på. Men nå vinner Kalle en meget viktig valg her. Ja. Så det var oppbyggingen til en scoring, kanskje. Og det var ikke så lett å vite hvor du ville akkurat ta deg ut, men... Nei, altså, det målet der, det gjør han Kalle... Selvfølgelig gjør han gjør jo en kjempe-scoring der. Og det, på hel volley, og med høyre, så gjør han veldig sikker. Men tross alt 1-0, og veldig mye bra spill, vil jeg si. Det var i hvert fall sånn som jeg opplevde kampen pøse. Og så gikk de noe inn, ja. Og så kommer du ut igjen, du også. At den sleiva litt er godkjent. Spratt opp for deg, ja. Ja. Det er helt utrolig. Jeg skjønner ikke at den kan dømme på. Se på den der nå. Jeg tror ikke jeg bare ligger under ryggen på meg. Ja. Jeg er ikke i nærheten med handa eller noe. Nei, der ser du hvor tilfellig fotball er, altså. Helt utrolig at den kan dømme frispark på den der, men også. Men nå vet vi at folk er gode til å skru i alle lag. Hva gjør vi med dere? Stiller vi lengste folkene der, eller skal Nordland stå lenger til høyre? Nei, ja. Hvis Nordland er feilplassert, så kan den ta han. Da har han jo nødt til å dekke Bjørne, ikke sant? Så... Det er jo glimret av en... Gjør han, ja. Ja. Jeg tørste han to løper. Nei, fint det av. Se om han karrest da. Der! Så du tidlig at dere var din? Jeg bestemte meg tidlig når de tok opp i hånden at jeg skulle gå skikkelig på første åpne. Og traff henne med hodet og ellers en god inn. Ja. Ja, det var det. Ja, meget bra. Ja. Og... Ja, men det er jo litt av det vi har savnet, Nils. Du allmennig gjorde det litt rann etter å begynne med målene. Det er jo greit, men tross alt dere er litt oddsk. Ja, ja. Men det er jo mest Tor Gunnarsk, tror jeg. Ja, altså, måten du kaste deg inn i, da. Jeg har ikke hatt annet å spille på hodet, eller? Det skal kommes på at du er lang, og du har stor rekkevidde på høyre. Ja. Nå kommer det også et mønsterangrep. Det er bare et spørsmål om... Og der skjønner jeg en fyr først. Glimrende. Rett pass på rett tid, skal du si. Denne så du tidlig, kanskje? Nei, det så ikke tidlig, for den kom mot en spiller. Det har vært en slags rettur jeg har satt inn, ja. Det var en passning til meg. Det var jo tre mann som har skåret og skjønt. Vi kjenner det nå. Bente der, og så en... Nei, ingen som er borte. Han kaller det som kastet seg for skudd. Og han tog den. Så det poenget var at rytmen i løpet, altså, det er en fullstendig opprulling det der da. For tog den må jo gå på den kalle. Mm. Det er altså man... Kjenner nye folk hele tiden. Kjenner stadig nye folk, ja, vet du så. Ja. Nå ble jeg vært en dyktig sliten av en kjent her på slutten. Trond, hva skjer her nå? Nei, nå er det, ja, følger jo den hele veien her nå, og så går barnet opp, og så sparker den Toto høyt da.
som mener det frisparket. Nei, det er en blæst på, ja. Han sa en helt spark dømte på. Og så går han innom fireren og utom med Nola, og så kjenner jeg et hodet av en skogen der. Hvordan opplevde du dere? Nei, jeg opplevde det. Jeg synes det var trasig selvfølgelig, men du ser han stekker imellom, imellom der og får hedene. Det er for dårlig, si bare det. Vi skal gjøre noe med det. Ja, ja, arbeidslederen tar tak i den. Bode Glimt, superlag, det er det Rosenborg. Jeg trodde ikke at du hadde hi bak et sånt træ, for det er ikke noe med pollen og sånt, da. Jeg er jo sikker på det, fordi at du flagges deg litt med deg. Det er mulig det som er årsaken, siden det er treet her står, vet du det. Du bruker jo å være her, da. Ja, vi pleier jo å være her, vi, vet du, så det er jo masse bjørkepollen her, så det er mulig at det er det som er årsaken i år. Ja. Så, jeg mener, vi møter det beste laget i tippeligaen per i dag, så vi må virkelig kjerpe oss for å ta det. Men jeg mener, vi er inne i en sånn god, fin sånn trend nå på tida, og det har løsnet skikkelig, så jeg tror det kommer til å gå bra. Ja. Du, de siste bortekampen, sier jeg siste kampen mot Lyn der imponerte dem. Jeg vet jo, jeg har fått satt sammen noe med litt Bodø-sang der, som vi kan kikke litt på. Blir du med på det? Det blir det. Se på en del av skåringen i hvert fall. Ja. Ja, men skal vi... Ja, vi må få litt hjelp etter hvert her. Ja, etter hvert. Ja. Men det er veldig enkel tekst. Ja, det er veldig enkel tekst. Spesielt den første linja med Rosenborg. Da-la-la-la-la. Ja. Den er veldig sånn... Prøv å sette melodiet den da. Ja. Rosenborg, da-la-la-la. Beste laget i landet. Rosenborg, da-la-la-la. Beste laget i landet. Det var høyt, ja. Det var... Rosenborg, da-la-la-la. Beste laget i landet, Rosenborg, da-da-da-da! Nei, nå får de ikke mer, altså. Nei, men det er fantastisk, ja. Har du hørt på maken? Ja, men det ble høyt til slutt, men shit, det er jo, altså. Du, jeg kom på det, Tore. Du har jo holdt på med musikk og ablegøyer all de tid. Fikk du vondt å gjøre han? Ja, jeg hører jo. Har du hatt skolbiler, eller? Nei, du! Jeg la dem igjen, for jeg tenkte at så lenge jeg har sett deg, og da ser jeg så dårlig, Nils. Men du lignet på en Sverdrup og Dahl der du kom. Ja, nei, altså, bare Sverdrup. Bare Sverdrup. Ja. Humøret er det hvertfall ikke nødvendig med. Har det med vær å gjøre, eller har det med to bortekamper å gjøre? Du, vi har jo vært borte siden, ja. Vi har hatt to seriekamper, og det ga jo veldig bra utbytte, da. I potten, ja. Ja, ikke minst, skal vi si, spillemessig. Ja. Der vi... Skal vi ta den først, Nis, for at vi legger på noen bilder, vi. Og der var det mye mål. Hva, men bare fortsett med spillemessig, da vi ser på målene imens, vi. Ja, altså, i den siste drevekken, da, så liksom, det vi kaller rytme, da, så det betyr jo at bevegelsene, de stemmer. Det vil si at du starter i riktig øyeblikk, så han får kontakt med ballgiver og mottaker, og alt det som det er litt vanskelig å sette ord på for publikum, men som vi har begrepet for, da. Trekkspillet går riktig i forhold til... Ja, beveger seg, ja. Sant? Og det er sånne millimeter mer av det. Og presisjon som da henger sammen med det. Så mot fyllingen da, vet du, så har vi bestemt oss da for at vi er nødt til liksom å ta utgangspunkt. Det har vi alltid gjort faktisk, selv om veldig mange sier at vi ikke gjør det, men at vi må få et orden på, skal vi si, det defensive dyktigheten, da snakker vi med hele laget. Mm. At vi liksom, hvis vi går på banen og hold nullen, så vinner vi, sier vi. Fordi at vi lager alltid mål. Sant? Og det var liksom utgangspunktet mot fyllingen, og der var åpningen veldig bra. Fikk tidlig mål, og det er viktig mot sånne lag som legger seg bakpå. Og da kom de jo tur i orden, og kunne være mer. Og nesten like en CD i Molde. For der dro de etterpå. Ja da. Nå skal vi jo snakke så mye om anlegg, men Moldebanen er bra. Ja. Altså etter det, og... Det er klart de har jo litt trøbbel med å få inn mye folk dem også når det kommer så mye trøndere som det var der. Ja. Kampen
Det var ikke noe sånn klar stigning fra fyllingen, nei. Nei, altså, men allikevel så er Molde for oss, har vi det, tradisjonelt da, en veldig vanskelig motstander på Molde stadion. Ja. Og det så du i første gang at vi hadde trøbbel, men så liksom hadde vi det i oss at nå må vi liksom, vi også da, være så dyktige at vi liksom, vi kjemper for null, og så kommer skåringen, ikke sant? Og det gjorde den. Kom faktisk to. I andre omgang. Ja. Du tar frem alle poengene, og jeg skulle si var det tur at vi klarte det her etter Moldes flotte omgang, men du har jo brukt opp til det nå, for at dere tok dere igjen og vant for første gang på lenge i Molde. Ja. Tur er det slett sitt, altså det var en jam første omgang, hvis du da ser litt nøkternt på sjansefordeling og sånn, med et klart Rosenborg-overtak i andre, og fortjent seg. Han er ikke noe særlig forberedt på det, altså, men nei. Det har vært så mye skitkasting. Altså, i avvises av sånn, at nå har jeg laget en aktivitet der som avreagerer her. Så nå blir det altså, det er mulig at jeg får litt trøbbel med renholdsverket, men vi skal være forsiktige, vi skal få laget spesialbeholdere til det. Jaha. Så at hvis de nå skal absolutt liksom slenge skit til hverandre, så kan de heller gjøre den aktiviteten. Gjør det på en måte, gjerne putte noen oppi også. Ja da, så... Selv er ekstri? Nei, nå må du ødelegge selv om poenget der. Skal ikke være noen oppi her. Okay. Det er det som er poenget. I stedet for liksom å få til overskrifter i adressa og andre aviser. Så er det her poenget. Skitkasting skal foregå på følgende måte. Jeg er dommer. Man tager da en... Det er ikke lengden her, altså. Er det ikke? Nei. Det er ikke lengden, sier du? Det er stittikken i det. Og er det stittikken, ja. Ok. Det skal helst stå. Det der er så trekk, da. Det er opp til 2,5 poeng ifølge skjeie der. Ja vel, så du er dommer og kjører noe, ja. Ja, det er jo ikke uvanlig. Jo, det er vanlig, det da. Da, Tore, skal vi se. Ja. Er det fristil? Det er fristil, ja. Du skal ha på å stå. Altså, pliktløpet var i går. Nå må det kaste, så bruker vi opp hele tiden vår. Jeg tar enhåndskatt, da. Oi, nytt igjen. Ja vel, ok, jeg vil si at du får trøbbel med å vinne de her også. Forklare for det. Men vi skal vinne om søndagen i stedet. Ja vel. Det er VM i skytkasting her nå. 1, 2, oi! Og der ble kassereren med også. Jeg tror. Du snakker om symbolikk. Han kastet til og med etter dem, de har skjedd mest her. De som okay. Har fått neste skura. Ja, det er bra det her. Posten på treff. Altså, her er det en gutts styrelse, altså, det er jeg helt sikker på. Halv time til start. Og Oluf, nei, jeg må si Arthur i dag da. Ja, for det er jo virkelig du. Ja, det. Har du sett så mye folk noen gang? Jeg har vært på cupfinale på Ullevål og sett Thiel og Lillestrøm. Og du så ikke på det vel inn til den tiden de var med? Ja, men de var vel ikke helt fullt da, tror jeg. Jeg tror det var mer folk da, Thiel og Lillestrøm, for de hadde vel gjort en del utvidelser på tribunene da. Ja. Det er mye Bodø-folk her også, ja, inklusive deg. Ja, jeg tror det er unødvendig. Jeg tror det har vært nok med de 11 på banen. Skal vi ta et veddemål? Jeg tror det blir uavgjort. Hvis ikke Rosenborg får et tidlig mål, så blir det uavgjort. Og en... Jeg tror ikke det blir noen måler i kamp, det tror jeg ikke. Jossegitt. Jeg setter faktisk, skal vi si, 100 kroner da, på at Rosenborg vinner. Tar du å være det mot? Ja, det gjør jeg. 100 kroner. Ja, for du er jo en fattig mann, så jeg tok beløpet deretter. Der ser du hvor sikker jeg er. Men du er jo faktisk fagmann. Du har jo spilt fotball siden du var en guttunge selv. Ja da, jeg har spilt på Tromsdalen som jo er og ble så ydmyket på onsdag. Jeg har spilt faktisk sammenhengende fra 1948, for jeg har spilt Ålbøs-kamp i år også. Spilte du Ålbøs når du var gutt? Ja, nei, jeg begynte så tidlig. Nei, jeg spilte for noen guttelag, for jeg var 12 år og frem til Old Boys. Aha. Sammenhengende. Og ellers så har jeg jo, jeg synes det blir artig her i dag. Jeg får dessverre med meg bare en omgang, for vi har jo dette showene i hallen. Men det er jo spesielt artig for meg å se Rosenborg og Bodø-Glimt. Bodø-Glimt har jo hatt både jeg og Oluf et hjertelig forhold til fra de store årene i 75 med han dutte. Ja. Men også Rosenborg, fordi at i den store Rosenborg-tida, den forrige store Rosenborg-tida, så var jo Arne Hansen med her i Mørkved spilte. Ja, jeg spilte med dem, så det var gode greier. Ja, det var jo nordlendinger. Så etter hvert kom jo om Bjørn Virkola også. Så jeg hadde et spesielt forhold til Rosenborg av de lagene utenom Nord-Norge. Men du, han Oluf, hva synes han om det her?
Han vil se resultatet an først. Han vil alltid være med de beste. Så på det her tidspunktet han, setter han med gul sjef rundt halsen. Men det kan bli kvitt i løpet av dagen. Du, tusen takk for at du kom. Du skal tilbake på plass. Kan jeg få lov til å vise deg? Jeg spurte deg tidligere her. Jeg var jo nede i Olavshallen, og så spurte jeg, har Bodø Glimt noen sjans? Og så reaksjonen da, blant gutta. Kan jeg få vise den? Ja, gjør det. Tusen takk. Lykke til. Litt for dårlig innlegg, og det var litt betegnende for oss at vi hadde veldig mange gjennombrudd på kantene i første 20 minutter, men innlegget for dårlig. Og også da selvfølgelig, det har litt med bevegelse å gjøre, selvfølgelig. Tross alt, Ola, vi ser jo mest av en Ronny her, for det var faktisk flere sjanser for Rosmo enn for Bodø Glimt å vokse. Somner vi der? Det må vi ta. Håpløst, da. Jeg vet ikke, det... Du får det om igjen. Han liksom er mye fokusert på... Ja, han, Henriksen, det er jo hans mann, sånn som situasjonen er der. Altså, han... Men det var fordi at han... At en, Otto var frem på banen, så det var jo en, han kom jo blind på en, tangen. Opp. Jeg får opp en liste, ja. Jeg har ikke behøvd gjort. Nei. Men det var greit. Ja vel. Du prøver jo å henge på, det er jo lett at du liksom... Jeg synes du ikke har med det vel passert den gule kortet til Ole. Ja, jeg har en liten overraskelse, Ola. Ok, hvorfor det her? Der går vi for dårlig på ballen, altså. Her er skåring. Ja, han gjør det. Godt gjort, men det er ikke godt gjort å stå foran. Men jeg er god til det. Han er veldig riktig på verden. Men det er to mann som står, og det skal ikke være mulig. Det er klart han har mye større sjanse enn Trond til å ta han i utgangspunktet. Ja, han... Der snakker vi om innleggene som er kredit til en kalle for en glimrende innlegg. Om du er full av deg til Rosenborg som meg! Hallo, hva heter du? Robert. Robert. Har du sett første gangen da? Nei, jeg så litt av den. Så du bare litt av den? Ja, jeg... Du er ikke på fotballkamp for å se på kampen, da? Nei, jeg nådde ikke opp. Nådde du ikke opp? Nei. Men da skal du ha igjen pengene, da? Ja, kanskje. Vet du ikke stillingen, eller du? Jo, en vet jeg. Du vet det? Vet du jeg sånn at de jublet, i hvert fall. Du så at de jublet? Ja. Men hva skal du gjøre i andre gangen, da? Nei, for å finne meg tre, da. Finne deg tre, ja? Ja, det kan være lurt. På corneren, hva skjer her? Han Ronny roper keeper der. Og så kommer Rune, rett for han ser ikke han. Så dermed så stopper han Bent Inge, og så får han Brakstad å ta han. I og med at han roper keeper. Så du kan si at det er en kombinasjon av feil. Ja, du lurer ikke at det var frispark på Rune? Nei, han står jo bare i veien. Ronny vet at han er der, så... Ja, Rune hopper jo opp foran henne, ikke sant? Har noen mulighet på henne, Ola? Nei, Ronny har ikke noen mulighet når det skjedde. Altså, der og da. Når Rune først kjenner at han ikke er klar, var Rune da... Men jeg er nok ikke fornøyd med denne Ronny. Jeg er fornøyd med i dag. Her kommer Staffan. Der, ja. Om det skjer godt i alle stuene også her. Bildene er ikke kanskje verdens beste, men... Han hadde jo gult fra før, da. Og så mener dommeren at det var en vilje hans, og så får han først et gult. Og så et rødt, og så Rosmar en mann minner. Vi får se det om igjen. Så datten. Ja, altså, hvis det der er vilje hans, så vet ikke jeg. Altså, han går jo på dettene med handa, sånn, så spiller han rett i handa på. Og da er det bare sint, hva det er, vet du. Det er for at du har vært med når du skal redde.
Det er dere, der en veldig avgjørende duell for kampen. Hvis jeg tar den igjen der, så vinner vi den. Stikker så kommer vi noen slags situasjon. Men klart at, nei, men prosentvis sjansen min for redd ikke så veldig stor, men den der. Sånn at det en slags sånn mannjevning som du taper, derfor jeg sint. Det ikke noe verre enn det, altså. Gratulerer Trond med det ene poenget vi. Ja. Og så sier vi det at det blir tøft i Bodø. Ja. Hvor taker i Bodø, Trond? Så bruker de som gjester her, og så avslutter og går ut sånn utro, vet du, sånn som de gjør i programlederne. Bruker vi. Takk for maten, Tarn. Jeg får håpe at programmet fortsetter. Vi ser ut til å bli stadig vekk fin seng og ønsker oss lykke til i fortsettelse. Takk skal du ha, Trond. Bli, men litt betenkt. Ja, det jo litt vemodig, da. Jeg skal jo spille min siste kamp på Lerkendal på hvert fall på 2 år. Takk. Nå har ikke jeg med meg noe gave til en, altså, men jeg vet i hvert fall at det trønderske fotballpublikummet kommer til å strømme til Lerkendal på søndag. For det jo siste hjemmekampen, så det tror jeg blir nok gave for det. Start i Kristiansand, og det jo aldri noe lett, men, og det så ikke ut til å bli det heller, men det var vel virkelig bra, var det ikke? Ja, det bølget til frem, og vi var litt udugelig i en periode der vi var, kan jeg si, vi ble for passiv, defensivt, og lå under 2-0, men det snudde seg, vi kom tilbake og skåret 2 mål, og bare 2-2, så det må vi si oss fornøyd med når vi tross alt lå under, altså. Det blir ikke siste målet vi ser her nå som du skåret for Rosmo, før du dro? Nei, jeg hører, altså jeg har lest det nå at jeg mangler 3 mål på å bli med på adelskalenderen på antall skåringer i Norge. Så det er 10 første. Ja, så ja. Så, 3? 3 mål, ja. Så har du igjen 3 kamper? Så har jeg igjen 2 kamper i serien, da. Ja. En kropp som en kar, og han kysser som en kar skal. Han skjerm som en kar, han frekk som en kar, nonchalant som en kar, og han rår seg som en kar skal. Men djupt der inne har han et barnasinne, og jeg skal gi alt hva jeg har til denne underbara kar, så han blir min for hela livet. Visst kan han. Der er vi på lufta. Hjertelig til stede dere i stuaen som ikke var på kamp. Det var nesten 15.000, og det må vi si meget bra i fellesferien. Og jeg vil si hjertelig velkommen til Njørane først. Takk for det. Det er litt vemodig i dag også for meg, da. Jeg har noe så mye med å gjøre at jeg liksom skal følge deg på stasjonen snart. Det er ikke akkurat derfra dere. Men... Nei, jeg føler jo selv at det var litt spesielt nå etterpå, så er det litt tungt, fordi at da får du din reaksjon at du er ferdig med Lerkendal på en god stund, og det er veldig vemodig på grunn av at jeg hadde utrolig mye artig og gode stunder på Lerkendal. Mm. Ja, men du har gitt mye, vet du. Og det vet vel du best om Bjørn Hansen, må man si det, for det er ikke alt sånt som skjer hver gang på det her. Du har jo spilt selv en god tid fra 1900 og 14, nei, 24 utover. Ja. Men jeg slutta i god stund før Njøran begynte, ja. Jeg har fulgt Njøran siden 83-84, vil jeg si. Så han kom jo til oss i 85-sesongen, vel? Så det blir jo 9 sesonger.
Og han har gitt en del, mange gleder, ja. Og noen ergrelser selvfølgelig. Ja. En i dag? Men, ja, han valgte jo den løsningen som han gjorde, og lykkes ikke, og det lå det. Ja. Så han hadde jo lagt en slagplan for det, tenker jeg, så det synes jeg er noe å si på. Arne, du har jo hatt veldig mye med en gjørende gjort, ikke minst det siste. Du har jo vært og sett på der man skal bo. Ja da, jeg var jo så heldig å få ta tur ned til Tyrkia på onsdag og torsdag og en del på fredag. Og jeg kan berolige Gjøran med at han kommer til å komme til en skikkelig, ordentlig, fin klubb, der alle forholdene vil bli lagt til rette for at han skal lykkes. Ja, visst, visst. To kornere, og det er snart slutt på første omgang. Se her. Ja, det er redd en Ole Einar, tror jeg. Det er en Ole, ja, som har kommet seg i en meget fin posisjon, men... Hva du gjorde er du Ole, sa du henne i pøsen. Om du er tull av deg til Rosenborg som meg. En møtende spess ifra Ressa har absolutt flere interesser. Nå har han fått seg fru, og da vet vi at hun har den beste av møtende spessa. Da går vi løs på andre omgang. Kanskje vi skal ha med det her, for nå blir det fenomenalt. Ja, det er en god... Det er Rosenborg-opprylling, vil jeg kalle det, altså. Klassisk. Får noe igjen. Kommenteren du, Gjøran, som er midt inne her. Ja, det er jo, det er jo stor, det er jo stor bevegelse på absolutt alt det som er framfor meg, da. Så du ser jo at vi ruller opp, og alle i bevegelse går på løp, og da blir en bent fri, altså. Så vi gjør det jo alt riktig i hånda, da. Så det er meget, meget bra, altså. Følg med. Børge Rannestad. Rygger vi for mye? Ja, det er to forhold der. Det er altså, en av de viktigste årsakene til at det skåres mål. Det er manglende oppplukking av spillere som kommer bakfra. Og Kalle er litt på etterskudd. Og så blir der kommer han etter. Og så må en i backfireren må vise at han tar ansvar og press på ballføreren. Det er ingen som går på den når de ser at den Kalle ikke greier å sprenge den opp. Det er et vakkert mål, det er jo sant, men han får gå alt for mange meter, altså. Den duelen han vant, den var faktisk 10 meter inn på egen halvdel med duelen med Ben Skammelsrud, og han avanserer hele veien selv og skyter et fantastisk skudd, så det er en stor prestasjon. Da er vi faktisk inne i 45. minutt, og Gjøran, kampen er øyeblikkelig over, og det blir ikke mål. Nei, det blir ikke eget, det blir 1-1, og... Jeg må jo få lov til å si det, at jeg har kunnet tenkt meg å få til et annet resultat i dag. De fire lagene som ligger på topp der, den tror jeg også kommer til å være der da sesongen er over, og forhåpentligvis da med lag nummer to på topp. Da gjør vi faktisk klar til finalen vi, og den er så fersk, den er der at vi har en plakatdame her, og dere to har fått kopi, og så håper jeg det da at synet ditt rekker helt dit. Ja, vi får jo tro det var en nypussa linsa, men vi må jo få med at det er du som har skrevet den, da, Erling, det synes jeg. Det er noe koselig da, for å skrive en liten sang til en Gjøran, det gjør jeg så gjerne. Vær så god. Ta det, de har trenet cirka i 10 minutter. Vi takker deg, Gjøran. For hvert eneste mål. Vi takker deg, Gjøran. For muskler av stål. Vi takker deg, Gjøran. Fordi du var med. Vi takker deg, Gjøran. At du er den du er. Takk fordi du var med. At du er den du er. Takk fordi du var med. At du er den. Vi takker deg, Gjøran, fordi du var god. Vi takker deg, Gjøran, for ditt sinne og ro. Vi takker deg, Gjøran, fordi du forstod. Vi takker deg, Gjøran, du bygde ei bro. Takk fordi du forstod. Du bygde ei bro. Takk fordi du forstod. Vi takker deg, Gjøran, for elevenes tid. Vi takker deg, Gjøran, så mye å gi. Vi takker deg, Gjøran, i tiden forbi. Vi takker deg, Gjøran, den glemmer ikke vi. En
tid forbi, men en glemme I tvil. En tid forbi, men en glemme I tvil. Ja! En tid forbi, den glemme I tvil. En tid forbi, den glemme. En tid forbi, den glemme vi. En tid forbi, den glemme vi. Den glemme vi. Velkommen til Rosenborg-kanalen. I dag skal vi hilse på en Kåre, Ole Einar og Bjørn Hansen. Følg med. Kåre, god dagen, Henning. Riktig velkommen hjem. Jo, tusen hjertelig. Det vel en del som har sagt etter hvert. Ja, det en del som har ønsket meg velkommen tilbake, og ikke noe som hyggeligere enn det. Nei, men jeg vet ikke hvor lenge du blir. Vet du? Nei, først og fremst blir jeg nå til 1. november da. Ja. Så forhåpentligvis så går vi videre I Europacupen, så får vi noe så langt vi holder på der. Ja. Og han går som en kar, han ser ut som en kar, med en kropp som... Det klart, å spille mot Kongsvinger, det blir sikkert ikke lett, men vi har jo noe å revansjere fra I vår I Rosenborg, så det klart... Ja. Det ikke noe annet enn 3 poeng som godt nok. Nei, tapt 4-0 I der, det var 3-0, ja, kunne ha vært 4. Her ser du, vi har masse hyggelige fotballeksperter, og vi skal plukke ut en av dem som skal få være med. Skal vi ta han lille der, var liten, kan vi få ta han, og så tar vi han lille der. Hei, hva heter du? Eskil. Eskil, kjenner du to spillere, nei? Vet du ikke hvem de Han ene heter Ole, og han andre heter... Kåre. Ja, skal jeg prate litt med deg, Mac? Hva heter du? Eskil. Ja, jeg visste det. Ok, du. På samme lag for første gang? Ikke første gang, men vi har jo spilt en kamp før, men på Lerkendal I seriekamp så det første gang vi spiller på samme lag. Ja. Han mener det at det skal bli en skikkelig revansj. Du var jo I England du, når Rosenborg tapt 3-0 på Kongsvinger. Nei, da var jeg hjemme på ferie, så jeg så den kampen. Den var overført litt på radio og sånn, så den fikk jeg med meg, så jeg jo klar for revansj. Rotsekk, dribble vekk, fotballen din rund. Da var det køppen mot Lillestrøm. Ja. Det gikk ikke så bra. Nei, men det så da så veldig bra ut. Lede, og det har de jo gjort for vanlig her nå mot Lillestrøm, og likevel så... Så fort målet kommer igjen mot, ligger det noe... Kan de gjøre noe med det? Det så ikke sånn ut, for det skjedde jo igjen. Det har skjedd flere ganger, og vi ledet jo 1-0 der, I den kampen mot Lillestrøm. Ja. Og vi spilte veldig fornuftig bakover. Vi var jo fornøyd vi med 1-0. Men vi sovna av, og det tok jo bare 40 sekunder, så satt den I nota. Jeg vil jo si da at Måns Ivar Mjelde, som skåret samtlige mål, det ble jo 3-1 til slutt, var dyktig. Dyktig, veldig dyktig. Men dere gjør det ikke om igjen. Tre sånne perler og tre, av tre mulige da. Nei, det viste seg. Han greier jo ikke I neste kamp. Vi spilte mot Lillestrøm igjen da, ja. I seriekampen. Ja. Vel, jeg kunne jo spurt Nils om det kanskje, for jeg synes det var litt rart at de reiste på en sånn lang turné, og jeg var jo veldig sliten når jeg var ute og reiste selv I den tiden, og så reiste en så viktig kamp, men vi kan jo spørre Nils om det. Deretter var det altså, ja det var trist Bjørn å bli slått ut av køppen, de køppfinalene jo blitt så godt vant med, vet du. Men jeg var ordentlig redd der, for det var jo en veldig vanskelig bortekamp etterpå. Ja. Nå har vi jo vært I cupfinalen I 4 av de 5 siste årene, og klart det går ikke an å klippe kort på det. Men vi var skeptisk, vi også, må innrømme det. Ja. Etter å ha tapt der, og så skal vi til Bergen og møte Brann. Ja. Ingen enkelt sak. Når de ligger så dårlig an etter hvert, ja. Men da fulgte guttene opp det de har gjort I forhold til forsvarsspill. Og vi holdt nullen, altså. Og skåret 2 kontringsmål. Så det var en fortsettelse av det vi startet opp med mot start I serien. Så høstjakta var vi ferdig med å...
akkurat. Det var det altså at man skulle prøve å spille litt defensivt, fordi at det bortebane som de kanskje ikke har vært så glad I å gjøre, kan vi si. Om ikke defensivt, så I hvert fall slipp motstanden litt mer inn på oss, mm-hmm. og så sørg for å få rom bak dem da. Det bare en nyanse der. Synes, ja, det det faktisk. Ja. En par spillere, kantspillere, som slippes tilbake. Inn på egen halvdel faktisk, før vi setter inn presset på ballfører. Og det har så langt vist seg fornuftig. Gleder meg til kampen? Ja, vi gleder oss. Ja. Det jo et revansjesugent Rosenborg-lag som stiller. Vi har noe å hevne. Ja. Og vi føler vel at vi inne I den høstjakta som jeg nevnte. Ja. Og vi jo I en ypperlig posisjon. Vi trenger ikke hjelp fra noen. Nei. Det opp til vår dyktighet da. Det det. Kjøsnes fra RBK. Halvdags. Øyvind Leonardsen som Bårdens spiller. Og det startet forrykende. Og der ser vi at vi det går på venstre. Så begynner vi I hvert fall. Det var jo gjennombruddet som typisk når du får den Kent tilbake, så blir muligheten for Leo. Årets første seier. Si det høyere. Ja. Det var første seriemålet den Toto, det tror jeg alle sammen, vi spillere og alle som holder med Rosenborg på leken og var utrolig glad for oss. Det en veldig god prestasjon. Og det målet, ja, skal jeg til å si. Men, nå kommer det nå. Allikevel, det så litt farlig ut. Ja. Hva som skjer, Rune? Du I nærheten der. Jeg på andre siden, men det kommer en lang ball, og da får vi den. 5 minutter, stillingen 1-1 etter skåring. Jeg tror det faller av litt for dårlig. Ja, og det klart det, og Otto følger ut, det faktisk en blind på Otto. Ja. Så det først og fremst Olli som har passet på der, altså. Og med en gang det upresset, skal vi si, ballfører I, det litt av det samme som skjedde mot Lillestrøm I køppen. Virket det som det var enkelt, Kari? De trakk jo seg rimelig langt tilbake. Oi, nå tar vi den. Det en veldig fin kombinasjon. Så rullet fra venstre. Og så døde og så tilbake igjen. Der får vi den igjen. Ja, aldri har fått den ned igjen. Og så stikker den ned til. Skåret nå må det løfte oss I venstre gang igjen. Ja, det ganske bra, det. Men da vi har satt presset på henne, og alle andre baller plukker vi opp, og vi liksom bare ligger bare og trykker på. Så. For vi blir litt sånn overmodige og sløser litt for mye med sjanser, men veldig mye bra spill. Mm. Da går vi på andre omgang. Ja. Nei, det ble litt annerledes I andre omgang enn Rune. Merket du det, du? Ble du mer sveit? Ja, det ble ikke noe flyt over, synes jeg. Det var litt... De slipper ut for lett. Og de flinke I overgangsfasen sin, og der skjønner jeg liksom ikke hvor var Henriksen. Men det var mulig at det var en. Det var ikke sånn, tror jeg. Dette faktisk. På venstre beinet. Det tre støtter der, sånn okay. Ja, og vi står litt for å ta, så vi tar den lille. Og så... Ikke borte I beina på. Hvis du ser det fra en annen vinkel, jeg så det på TV2, og da tar han faktisk et steg til, og så detter han på venstre beina. Ja. Nei, vi tror på han. Det vanskelig å se det her. Det vanskelig for dommerne, for han kommer liksom rett litt bak. Se på det innlegget der. Det var meget god innlegg av Jan. Hallen! Veldig flott angrepp. Det var mange som var glad. Ikke minst dere som var sjuk da, uten at de hadde sagt det andre. Men det med forklaring på det jeg var inne på her I sted, at jeg synes det var litt aggressivt. Men det jo... Jeg føler det var flere av oss som sleit, og så noen problemer med pusten. Det det en som veldig god luft, altså. Luften som den over, eller? Hvem det da? Keeperen I motsatt, da. Nei. Skal vi få tabellen så vi får med målene, for det har litt med poeng å gjøre det også.
De har da 33-13, og Rosenborg skåret ett mindre bare, men slupp inn 10 mer. Du har lagt på deg litt, Trondheim. Trøstespising? Helt feil. Var det en sleiv da, for å begynne med det? Vi har noen bilder her fra Tromsø, hvor dere nå tapt 2 poeng, faktisk. Var det en sleiv? Nei, jeg vil ikke si det. For det første så har vi alltid hatt problemer med å få med oss full poeng fått med Tromsø. Vi gjorde ingen god kamp, og det kan være mange årsaker til det, men stabiliteten var der. Vi hadde i grunn ganske bra kontroll på den kampen, men vi skapte ikke all verdens muligheter fremover. Så vi kan ikke være direkte misfornøyd, bortsett fra at vi tappte 2 poeng. Men det er mange årsaker. Vanskelig, dårlig bane. Og det er nok noe tromsøværingen må ta alvorlig, for at den var så dårlig at den burde egentlig ha vært rapportert. Og så er det jo. Ja. Nei, jeg litt forutnyttet, for at du har kanskje lagt merke til det vi har holdt på med her i 3 år, vi og to, Nils. Ja. Og jeg synes at Tromsø i Gåsøen i hvert fall er et møkkalag, altså jeg synes det er et dødsens kjedelig lag å se på, og det er ikke noe stor fotball heller, så vi burde jo slå dem når vi skal bli seriemester. Ja, da, men altså det er sånn spørsmålet, det er retorisk igjen, altså ja. Kampen er jo spilt, og vi har tatt to poeng, ja. Så at det jeg vet meg selv hva skal svare på det, bortsett fra ja. Hva betyr smile? Hva betyr smile i fotball og i prestasjonsgruppa din, Nils? Smile og humøret? Det er meget viktig ingrediens, ja. Det er det, ja? Ja, bestandig. Ja, og nå skal vi smile litt, for på slutten bruker vi å ha en liten utfordring, og den kommer her. Og vi har Smiley med oss i dag, vi skjønner. Og han kjenner du fra før. Ja da. Og kom og hils på Nils allikevel, selv om dere... Velkommen igjen. Takk. Jeg tenkte at det her mot ferie, så sprang ned og kjøpte en hel kasse Jeg vaklet meg frem mot kassa, da hørte han på en par og et jævla stort brød. Det står rødlig en søm, og Nils har neggen, og hele Oslo går spilt god. De hyla og bar seg, og kyssa og klemte meg, så jeg var kunde nummer 10 million. For det min dag i dag. Herregud, for en herlig dag. Ja, det min dag. Min dag. Du ser det veldig god kontroll, og ballen går på 1 og 2 touch videre. Nå skal du få se noe rart. Åh. Der satt den. Vi får noe igjen. Artig. Ja, han er jo veldig god. Han dribler seg fra venstre mot høyre, og det er klart han, Bahus vet vi står veldig langt ut. Ja. Han går ut og gjør vinkelen, skal vi si, dårlig for skytteren da. Men der også ligger jo problemet for når Toto har det klokketreffet som han har. Ser vi bruker seg inn fra back, inn på sentral fordi at løpet har gått. Bruker opprullingstrekket, og det er noe kjempe... Og nå lykkes den. Ja. Og så skal ikke mer til, skal jeg si. Ja. Meget godt gjort. Ja, begge. Bra av en Leo, at den kommer på første her. Ja, veldig sterkt gjort av en Leo. Ja, og det er jo liksom styrken til... Han gjør ikke akkurat luftbaron, han eller? Nei, vi ser på Ludvigsen der, han blir stående og gap. Det er litt av... Vi ble tatt av der, ser du akkurat det jeg mener. Altså, han Kåre skal ikke prøve å takle der. Skal stenge av det rommet, i stedet for han er sikker på at han har alt sammen på rette siden. Vidar, gratulerer. Takk for det. Deilig. Ja, det var godt å se at det er ikke noe for det. Ja, men se en gang til nå, så får du samme følelsen igjen. Det er jo bare der han kan gå inn, for der ser vi igjen at Bahus er veldig langt ut og dekker omtrent alt. Og glimrende gjort. Helt perfekt valg i måten å gjøre det på. Er det offside det som kommer nå? Det er umulig å se alt på bildet, tenker jeg. Da får du en ut der, da. Men han da? Ja, han må jo være offside for han kommer fra dørlinja. Får det en gang til? Så den er klassisk. Men han Bjørn Otto, han signaliserer jo der på han som går ut. Og så kommer jo neste mann, som ikke er offside. 36 minutter er spilt på annen omgang.
Ja, så står jo han offside selvfølgelig. Han er jo nødt til å være offside. To offside. Det er jo helt opplagt. Du nikker, skal jeg si til folk. Men nå blir det morse. Nå skjer det nå, i hvert fall. Her er mye kvitt. Og det var fortjent han gjorde forarbeidet der, Bent. Det var litt tur. Altså, det klart det, men vi har jo det som poenget i sånn situasjon, at vi så mye folk, at det nødt til å komme til avslutning. Veldig fine skifting her på vanskelig føre, altså, så det skal man lære av. Og jeg må jo si det, Vidar, at andre gangen din var meget bra. Og nå kommer det en nydelig... Ja. Det er ikke også den, ja. Nei, man kommer bakfra, vet du. Ja, gjør det. Ja, så den tror jeg klar. Ja, det var en indiasjon til feelingsballeren, så... Du ser jo, han jo... Han, Ludvigsen jo innenfor 5 meter på innlegget. Det en veldig trist sang da. Ja, det skriver jo litt av, finstemningen jeg hadde i det, da det blåste som verst. Ja. Men samtidig og litt ironiserende, så det ikke sikkert at alt er egnet for det mediet her, men jeg kan jo ta bunn på det i hvert fall. Ja, gjør det. Mange sanger er sunget og skrevet om oss gjennom tida. Felles for dem er at de viser fram beste sida. Ikke slik med den herre, den bare svart og trist. Den har ingen ende, ingen vet hva som hender til sist. Jeg tror vi skal stoppe der. For som en kar, han ser ut som en kar. Med en kropp som en kar. Leo, jeg synes det skilt som en... Meget myk mann som kommer springende. Du skulle ikke være det etter så hardt program som du har. Nei, det kjennes ganske bra ut nå. Litt vondt i anken, men det jo sånn som det skal være. Nå har jeg sett og fulgt med deg, Leo, i 2 år. Og jeg synes jo at nå begynner du snart å bli komplett. Det en ting som stadig står at det var noe med passninger og sånne ting. Føler du det selv? Ja, det har vært veldig fokusert på at jeg har vært best uten ball. Da. Kan du bare sitte på tribunen? Det høres jo sikkert litt rart ut for de vanlige folk, men det betyr jo kanskje ikke at jeg er dårlig i mye ball heller. Selvfølgelig har jeg hatt veldig mye å gå på. Jeg føler at jeg hadde ganske markant fremgang i år, da. Og det er jo veldig artig. Ja, og artig synes jeg at du tar og utfordrer Nils akkurat i det med passning. Helt jamt fra før siste spark. Åh, nesten midt i. Nils Arne, da må du nesten midt i for å klare det. Og så tapper han igjen. Nei, og nei, så nære, Nils. Vi går løs på første omgang vi på en Lerkendal som var helt alldeles nydelig. Publikum var i høstfarva, og banen var helt super etter alt regnet som har vært tidligere. Og da vi i gang da, gutter. 2 minutter spilt. Meget bra, sier jeg bare. Hvem var dere? Kortårein, ja. Det er jo fantastisk timing her, altså. Samhandling på det beste. Ja, det sjeldent skjer... Det er alltid farlig å ha mange sjanser, også ikke på uttelling, for da er en sjanse imot et side, så er det 1-1, og da kan det spre seg litt usikkerhet. Ja, det er en sammenheng der, Leo, at målet etter 2 minutter og dominerer fullstendig i 25, og så litt rann roller mot pøse. Ja, det er jo kanskje litt naturlig at vi dabber kanskje litt rann av det etter å ha dominert så mye. Ja. Men vi så jo de gangene vi klarte å sette opp tempo, og så klarte de ikke henge med da. Men det var spesielt den første 25 kanskje som var best da. Åh, kom og sleng deg med meg. Du kan jo vite. Hei, godt. Hva er det som er opp og ned en heis, og... Hva er det som er opp og ned en heis, og... Nei, jeg glemte det. Du glemte den, ja. Ja, men det er lett å glemme dere godt, han. Nei, det er lett, ass. Ja. Men godt det. Hva gjorde han... Hva tror du han gjorde han som låste han på do? Hvordan kom den seg ut han som låste han på do? Nei, kanskje han hoppet han opp i do, og så trakk han snurra? Han skit seg ut.
Ja, da går vi på kampen. Cirka 20 minutter. Det kan ikke være sånn. Jeg bare prøver å finne en situasjon på... Ja, vi skårer før 20, ja. 58. Der! Etter 18, der kommer skåret. Der kommer det. Leo, sikta du? Ja. Mener jeg etter den kalde, da? Ja, jeg gjorde det. Vi har jo som regel egentlig når barn kommer på dørlinja at vi skal lenge på bakerste, så det... Så kan jeg egentlig gjøre det bare blindt, altså. Det er mye bra kalde, og det er ikke så lett å... Nei! Der ligger den der. Ja, vent. Ekspert, ja, kan det bli noe annet enn sølv eller gull? Det kan vel sikkert bli, men det blir jo en... Utgangspunkt, en ren finale nå, da. Førstkommende kamp. Men, ja. Men uavgjort der, så er det fortsatt begge lag som kan vinne etter, ja, etter det også. Så skal man være klar over det at selv om vi vinner i Bodø, så er det ikke saken biff ennå. Ja. Jan Kristoff... Nei. Kristiansen? Er det riktig? Ja, det er riktig, ja. Tror du de kjenner igjen deg på skjermen nå? Ja, jeg liker den som før, jeg. Ja, er det det? Ja, det er ikke så store forandringer nå. Nei. Vekta er omtrent som før, ja. 25 kilo, tror du? Ja. Det må være en vital del, det tror jeg. Jeg trodde det kanskje var litt mer da, men... Ja. Skal vi sette oss og mimre litt, Jan? Ja, gjerne. Du, det må vel sies at du er en av de, skal vi si, markante Rosenborg-spillere opp gjennom tida. Nei, det får andre uttale sammen. Ja, jeg uttaler meg nå. Ok, jeg får akseptere det da. Ja, det er jo en bra karakteristikk, tror du ikke det? Ok. Det er vel det da du sier. Ja, jeg kan godt si at du er vel kanskje også den som har fått mest ut av forutsetningene. Ja, det har jeg ikke tenkt på, gutt. Ja, fordi at, nei, for alle unge spillere som kikker på nå, så det går an å trene seg opp, faktisk, kanskje selv om man ikke har det, liksom, i kroppen. Nei, jeg er med for et talent, egentlig. Jeg er med for et talent, ja. Jo. Resten, gratulerer med dagen. Internasjonale eldredagen i dag. Ja, nei da. Det visste du ikke. Nei, det kjenner jeg. Jeg vil starte opp i dag, Nils, med å si at du har sagt mye fornuftig. Og en av de fornuftige tingene det er at det er mest grådager, eller hverdager, i fotball. Jeg synes jo det at det var så veldig fornuftig sagt. Så, ja, det er jo mest hverdager. Ja, klart det er mest hverdager. Har det jobbing? Noen er grå, og noen er ekstra grå. Og ja. har det vært ekstra grått nå, de to siste? Nei, ikke noe spesielt grått, bortsett fra at vi var veldig skuffet over å tape i Wien, selvfølgelig. Ja. Dere kan jo takke dere selv for at de er uslått. Jeg har to gode grunner. Ja, altså... For det første så selger inn Gjøran en måned før en så viktig kamp. Når de har kontrakt på en ut sesongen, og for det andre så sender de Leo på landslagstrening, og så blir han skadet. Ja. Det er to gode grunner, Nils. Ja, men det blir ikke så veldig reversibel, egentlig. Nei, men forklaringen til hvorfor man da spiller et lag rundt, og så taper mot dem etterpå. Ja, det er jo mange årsaker til at vi ikke klarte i Wien, tror jeg. Men det går vel en del på vår egen dyktighet, ja, og ha spillerne fresk og på plass. Det er et godt fotballlag, start, som det er vanskelig å bli klok på. Og de kan få en av de store dagene her, hvis ikke vi er dyktige nok til å hindre det. Ja, så ja. Kåre er borte også, ja. Ja, det stemmer han av tre gulene, ja. Vet du hva du gjør nå? Det er jo ikke kamp akkurat i dette sekund, men... Nei, altså, vi vil ikke si noe om det, fordi at
Der får vi, jeg tror vi har fått lagt den vinkampen bak oss, og så skal vi sammen da liksom dra til skikkelig for å få diskutert hva vi gjør I en sånn situasjon. Da sier jeg hjertelig tusen takk, og jeg ønsker deg lykke til med de to siste kamper for I år. Ja. Men vi ses på etterkampen. Det gjør vi. Da fær vi faktisk på et gamlehjem, Nidarvoll sykehjem. Skal vi legges inn? Dagen begynte godt, men sluttet dårlig. Ja. I og med at det var 4-1. Ja. Men ellers så spilte Rosenborg veldig godt. Ja. Det var en fin fotballkamp. Men så var det to mann som var bort. Riktig. Det, ja, det betydde mye, ja. Det betydde mye. Jeg spilte bra den som var der I stedet, men for hele laget betyr det mye. Ja. Det var helt rett, altså. Ja. Trist. Men det var bare en fotballkamp. Det var bare en fotballkamp. Jeg klappet meg selv på skulder, og så sa jeg... Alf, ta det som en mann. Men du vet om Rosenborg, du? Ja, jeg har vært født opp her oppe med Rosenborg. Ja, det bare Rosenborg oppe, alle skjermen her. Ja, vi har det som er deres borte I natt, altså. Aldri fri å få? Nei, aldri fri å få. Rosenborg er laget mitt, et eventyr I svart og I vitt. Ja. Der vi. Gratulerer med dagen alle sammen. En stor dag. Ja, det... Spesielt for deg, Atuta. Ja, om mulig en enda større dag enn når seriemesterskapet ble dratt I land I fjor da. Ja. For jeg synes det en større prestasjon det å vinne seriemesterskap for andre år på rad da. Men jeg må innrømme at det var litt mer spesielt for meg I fjor da, for jeg hadde jo ikke noe seriemesterskap fra før da. Ja. Gratulerer med dagen. Takk for det. Ligeså, Trond. Det må jeg vel kanskje si Norges mest vinnende fotballspiller som sitter her nå. Det rett? Nei, ja, det vet ikke jeg. Men jeg har nå vært med å vunne litt, ja. Bare. Ja, få hør. Ja, det... Hvis du husker alt. Nei, det var femte seriemesterskapet da. Ja, og cup? Tre stykker. Ja, da tror jeg du Norges mest vinnende. Og så har du et junior-NM, har du ikke? Ja, det har jeg. Og det gjør at du faktisk da helt spesiell. Og Nils, du vel ganske spesiell du når det gjelder mesterskap både som spiller og trener. Det må jeg få lov til å si da. Ja, så det spesiell, det vet ikke jeg, men vi har vært med noen gang, men det like artig hver gang, bare for at, så for at vi glemmer det. Mm. Må si det at I år så tror jeg faktisk at det kanskje en av de største prestasjonene vi har gjort I forhold til seriemesterskap, det. Fordi at Trond, vi snakket nettopp om at tar du det laget som avsluttet I dag I forhold til det som for eksempel spilt cupfinalen og vært seriemester I fjor så fant vi vel ut at det var bare fem mann altså det var seks nye altså og det godt gjort og all ære til det unge guttene våre som kommer inn og gjør en sånn kraftinnsats I nødens stund ja Nå skjer det snart noe som vi skal følge med, for det var ikke bra. Mm. Det en tett på nå. Han står det som Ståle Stensson som førte den inn, men det er litt sånn... Vi er litt for dårlige til det. Vi ser ikke farene her, altså.
Sigurdsson, ja, der over, han er som han... Ivar Sigurdsson. Sånn som vi skulle ha klart å avverga nå. Ikke Nordland, men... Mr. Brakstad. Var ikke Brakstad? Ståle Stensås? Stensås var det kanskje. Ja, ja. Langt unna. Men det er også at... at den andre midtstopperen... Det skal ikke være mulig å tre ballen over han der, altså. Mener jeg. Men dette han er der egentlig, ja. Det var en runde, og der er vi... Liksom, vi står i... i sånn sikringsposisjon, vi må markere på en måte zonen, det er jo ikke noe som heter det egentlig, men... 2-2, for å klede med dagen. Du var trangt. Ja, det kom en situasjon ut av ingenting, og det var jo Bent sin fortjeneste. Du ser her, så går både meg og Bent opp i Mykland, men så ser du Bent får tåa ballen gjennom, og da... Få skutt til slutt da, men... Jeg trodde det skulle redde ned, men heldigvis det var såpass hardt at fingrene ga etter. Ja, Trond? Omtrent den viktigste situasjonen i hele kampen, men jeg, vi har vært veldig tam og i taklinga, og de har omtrent vunnet ball hver gang, men der ser du han, Bent han vinner to baller, to taklinger vinner han, og så kommer liksom vendepunktet på en måte, og det er så viktig å få en 1-1-scoringa der altså. 39 minutter, og så utligning. Du ser det når vi er i gang, at da vinner vi ballen. Øker, ja. Du ser det. Ja, altså. Det er viktig, og det er et kjempeskudd. Var det Ståle igjen, tror jeg? Ja, vi hadde flere av dem. Det er en tru utenfor, det er veldig viktig, for da må han trekke seg. Ja, Trond, jeg var bange. Var du? Ja, jeg var det, jeg også. Det sa jeg jo før her, og... 1-1? Ja, 1-1. Liksom det, jeg synes det var greit at vi fikk den golden her til 1-1, og så ved pøsse meg, så 1-1 synes jeg var, at vi skulle være fornøyd med ved pøsse. Det er godt ikke å ha noe selv til det, for tiden. Ja, det mangler jo. Det står 1-1 da, bare for å si det til dere som ser på. Og med ett mål så er Rosenborg seriemester. Hvis dere står... Ja, 1-1 da? Ja, hvis dere står til. Der kommer den, går der! Den er ikke min. Den får vi en gang til. Tatt av vinden, Toto. De står to mann der, altså. Ja, vi spretter opp litt løst. Det tror jeg at den... Værst og godt, keeperen er her, da. Ja. Keeperen, jeg står rett foran ballen der, så den passerer med bare noen millimeter. Så... Da er det 31 minutter, og ikke en på Lerkendal tenkt på å gå fra stadion. Men jeg måtte gå ganske snart. Ja. I det øyeblikket der er Rosenborg seriemester, og så er det så veldig lite som skatter før man er ut av den situasjonen igjen. Det er en overgang som er stor, vet du. Inn i boksen, gutt. Og der er det også en... Slå litt for tidlig der, skjønt. Det var den siste store som jeg hadde, tror jeg. Det var nervøst der, antagelig. Der er Rosenborg seriemester i 93. Også. Også, ja. Hipp, hurra. Deilig. Skal vi konkludere på kampen, Toto? Er det noe å snakke om vant, to poeng og seriemester? Er det noe mer å si? Nei. Det som jeg sa i garderoben etter kampen til journalisterne, at det som telt i dag var at Bodø Glimt avga poeng, og vi fikk 3. Og da er vi seriemester, ferdig med det. Trond? Ja, helt enig i det. Jeg synes ikke kampen i seg selv var noe mye å... Skriver hjem om, men når vi får 3 poeng og får gullet, så spiller ikke noen rolle. Ja, hvis vi ikke hopper i tak og er glad nå i hele Trøndelag, så er vi bortskjent, altså. Vi er det. Vi er bortskjent, ja. Ja, men det vil jo alltid være sånn at det siste du opplever vil være det sterkeste. Og jeg tror at vi møter en bra gjeng nå når vi skal etter middag sammen 8:00. Kom igjen. Ingenting. Der var det 2 Rambo, altså. Mm. Og da er det gjort. Da er den avgjort. Gratulerer med dagen. Tusen takk. Tør jeg spørre, hva vil du ha? Sykkel eller PC? Jeg tror jeg tar PC-en. Du tar PC-en? Ja. Ja. Jeg synes publikum på Lerkendal har vært fenomenal i år. Svikta litt på slutten, men det kan ha mange årsaker. Men det er en...
person, og da synes jeg dere kan trekke hit som de kommer til å savne ulidelig. Og han er vi så heldig å ha her nå. Da har jeg alle med meg, Trond. Og jeg synes kanskje at vi skal legge inn vår vanlige skribent til å si noe fra hele store stå. Og de andre nå, hvis vi har han klar her. Ja, det er et hyllningsdikt, en flott stjerne i Rosenborg. Et postbud er vår hyllningsvenn og pirrer i en poetisk penn. Fra Lerkendals tribuner det blåses i basuner som hyllest til en kjernekar, som ærlig fotballstjerne var. Og Rambo var hans navn, vi tar han i vår favn. Vi vet jo lite hva du vil, med spøk og alvor, lek og spill, dog ønsker vi deg lykke til. Rambo! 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 Da var du med i et lite band, Trond, i fjor. Jeg lavet en liten sang her. Og da avslutter vi med den til ære for deg. Takk for alt. Det er så. Rosenborg er laget mitt. Et eventyr i svart og i hvitt. Rosenborg er laget mitt. Et eventyr i svart og i hvitt. Rosenborg er laget mitt. Et eventyr i svart og i hvitt. Rosenborg er laget mitt. Et eventyr i svart og i hvitt. Rosenborg er laget mitt. Et eventyr i svart og i hvitt. Rosenborg er laget mitt. Et eventyr i svart og i hvitt. Rosenborg er laget mitt. Det var det. Til sist vil jeg benytte anledningen til å takke alle som har hjulpet meg opp gjennom årene og lavet den Rosenborg-kanalen som dere har blitt kjent med. Jeg vil takke supportere, jeg vil takke ikke minst alle kamerafolk og teknikere som ingen ser. Jeg vil takke publikum, nevnte. Jeg vil takke presse som har vært veldig real og stilt opp. Og ikke minst spillerne. Og kanskje aller mest trenerne, og da Bjørn Hansen, men først og fremst Nils Arne Eien, som aldri har sagt nei. Derfor har det blitt og vært i Rosenborg-kanalen, det har vært. Da vil jeg til sist oppfordre publikum, følg med Rosenborg fremover i den sesongen som kommer. Vi ønsker dem lykke til.